Eller at jeg også legger ut på YouTube opptak. Ja, kanskje fjerne litt Så rot der også. Hvis det er greit. Kanskje. Du har mye mikker, du. Ja, nå blir det litt bedre. Ja. Sånn, ja. Ok, men da tror jeg bare... Da tror jeg bare sette i gang her da. Ja. Ja, hei, dette er Tarjei Heggernes, og hjertelig velkommen til podcasten Digital forretningsforståelse. I dag er gjesten min Andreas Amundsen, som er da koordinator for digital tvilling i Fremtidslabben i Ålesund kommune. Hjertelig velkommen, Andreas. Takk for det. Deg kjenner jeg ikke så mye til fra før som jeg gjør om noen av gjestene mine, så da vil jeg gjerne at du starter med å introdusere deg litt om deg selv og hvordan du havner i denne stillingen som koordinator for digital tvilling i Ålesund. Ja, jeg kan jo si at jeg har jo en litt sånn variert, kanskje litt rotet bakgrunn, men jeg er opprinnelig utdannet innenfor bygg, konstruksjonsteknikk, jeg har en master i det. Så har jeg jobbet som forsker innenfor olje og gass i en god del år i SINTEF, og jobbet der primært med programvareutvikling og også mye prosesser rundt det og produkteierroller og sånne ting. Jeg har også jobbet med andre typer produkter innenfor andre bransjer, og også litt sånn ren IT-jobber. Så all den bakgrunnen der bruker jeg nå i den jobben her, og mye mer til, så det favner veldig bredt. Ja, veldig spennende at du har så bred bakgrunn og, at, og alt dette her må til for å drive den her digitale tvillingen. Jeg tror vi tar og... Kan du fortelle oss litt mer om dette begrepet digital tvilling? Hva er det for noe, og hvordan, på en måte, blir det, hvordan blir det virkelig i din arbeidshverdag? Ja, vi kan, det begrepet er jo relativt ungt i hvert fall. Altså, jeg tror det ble lansert rundt altså, tidlig 2000-2003, tror jeg det var cirka. Men det er klart, det har jo røtter mye lengre tilbake. Og konseptet tenker jeg man kan forklare med at det er jo en digital representasjon av et eller annet fysisk eller en prosess. Og ofte det er jo veldig fokus på det her visuelle, at det er veldig detaljerte 3D-modeller og slike ting, men det trenger ikke nødvendigvis å være det. Og så er det også viktig å få med seg at den digitale tvillingen i seg selv er kanskje, kan man kanskje bryte ned i flere komponenter. Du har det visuelle, det kan være en 3D-modell eller dashboard og sånne type ting. Men så må du jo ha data som strømmer fra det fysiske til det digitale. Og så må du som regel ha noen modeller som lar deg tolke eller få mer verdi ut av dataen. For data i seg selv, å sitte og se på grafer, gir det kanskje ikke så veldig mye. Så de der tre tingene, altså visualisering og data og modeller til sammen gir det en digital tvilling. Mm. Og så skal jo et eller annet gå tilbake til det fysiske, og hva er det? Det kan jo være beslutningsstøtte, eller la deg se både frem og tilbake i tid og andre ting. Det kommer an på applikasjonen. Ja, så hva er liksom de vanlige bruksområdene for digital tvilling, og hva er det som... Hva er det som begynner å komme nå, og som du tror vil komme litt fremover? Ja, hvis vi starter med... Ja, opprinnelig var det kanskje mye fokus rundt produksjonsprosesser, altså manufacturing. Jeg tror det er der det opprinnelig kom fra, i stor grad. Og så ser vi at det er ganske moden teknologi innenfor ja, bilproduksjon, og jeg ser at det brukes på for eksempel vedlikehold av vindturbiner, og altså alle plasser der du har på en måte veldig ordnet fysiske systemer og gode fysiske modeller, der er det relativt enkelt å bruke det. Og selvfølgelig bygg er det jo kommet. Så der tenker jeg at det er moden teknologi. Og så i min jobb her så driver vi jo å forske på det i en setting, en kommunal setting, altså planlegging og ulike kommunale fag. Og der er vi langt fremme da. Så det er veldig nytt. Ja.
Så er det jo, Ålesund er jo en sånn smart by, eller har en smart by. Det er smart, det er en smart by. Det er mange smarte by i Norge etter hvert. Hva er det som egentlig er, hva er din definisjon av en smart by? Og hva er formålet med at Ålesund har blitt en smart by? Hvem skal det være til nytte for? Jeg tenker at smartbybegrepet er jo veldig bredt, sånn som jeg ser det, men for meg så er det at man tar i bruk nye datakilder for å lage nye digitale tjenester som er nyttige for innbyggerne. Og det er jo dem som er brukerne eller kundene våre til syvende og sist. Og så kan man sikkert diskutere hvor langt har Ålesund kommet inn i den reisen her. Vi er litt sånn midt oppi det. Det er veldig mye som skjer akkurat nå. Og det er flere grunner til det. Det har jo med at teknologi er blitt billig nok, og vi har leverandører som kan levere ulike deler av det her, og ikke minst IoT og sensorikk og sånne type ting. Så vi er på en måte akkurat i en sånn der en periode der det skjer veldig mye, og du begynner å se eksemplene vil komme ganske raskt nå. Men en kommune er så mangt, og det er så stort, og det er så mange fagområder, så man må nesten konsentrere seg om jeg snakker om dem en av dem i gangen, da, tenker jeg. Ja, dette med kommuner og sånt, og det offentlige og digitalisering, det synes jeg også er veldig interessant. Og kan du si litt om den rollen som det har på en måte som en offentlig aktør for å drive fram sånne teknologiske løsninger, kanskje generelt, men kanskje spesielt i forhold til digitale tvillinger og smartbyer som du jobber mest med? Jeg tenker uansett hva man utvikler, så er det nyttig å være så nær brukeren som mulig, og der er jo kommunen siste instans for innbyggeren. Så jeg føler jo at den type kompetanse på digitalisering bør ligge egentlig så langt nede som mulig, og helt ut i fagene også. Og når jeg sier fag, så mener jeg altså vann og avløp, bygg, helsetjenester, at man har den der kompetansen til å se muligheten ganske langt nede i organisasjonen. Og jeg tenker at kommunene har en veldig viktig rolle der, for vi og det ser at det kommer mer og mer at man klarer å få integrert denne kompetansen i fagene, og da får du veldig mye mer sånn hastighet på det, for da kan du se behovene umiddelbart og på en måte se løsninger. Man slipper de her, kanskje klarer å dreie det bort fra de store, tunge utviklingsprosjektene mot en mer sånn smidig tilnærming. Det driver vi å teste litt nå. Det er veldig, veldig spennende å se på den utviklingen. Og det ser vi også at når vi jobber med denne type prosjekter, vi jobber også mye sammen med akademia, vi jobber jo i forskningsprosjekter, vi har en portefølje med FoU-prosjekter sammen med NTNU og NMBU og andre institusjoner, og vi ligger veldig langt fremme, så vi treffer sånne grunnleggende utfordringer tidlig, og det er viktig at vi gjør det her, tenker jeg, og har en direkte kontakt med Digitaliseringsdirektoratet og andre aktører som trenger å få vite om de tingene og få tilbakemelding om det. Så du tenker nå at denne digitale kompetansen, den er allerede begynt å komme litt på plass i kommuner, nede i fagene, eller er det et lite løft der enda å ta? Jeg føler også at det er veldig en bevissthet rundt at det er riktig vei å gå. Jeg kan i hvert fall i Ålesund og de andre kommunene som vi jobber med her i regionen, vi jobber veldig tett med Molde for eksempel og Kristiansund, der de har utviklet seg forskjellige retninger, som for eksempel Kristiansund har klart å etablere et utviklingsmiljø, så da kan man lage ting in-house i stedet for å lage store prosjekter og så videre og lyse ut. Og selvfølgelig de store byene går jo foran, altså Trondheim og Bergen og Oslo ligger jo langt foran, og det skal de jo også, men de deler jo veldig villig med oss andre, og det er jo veldig positivt da. Og det er et inntrykk som jeg har nå, at nå er det veldig stor delingsvilje blant kommuner og offentlige etater og sånne ting på nettopp digitalisering, og sånn som jeg forstår det, så er jo det litt nytt. For i utgangspunktet så ligger det ikke noe insentiv i at kommuner skal jobbe sammen, i hvert fall sånn tradisjonelt sett. Men at det nå har funnet ut at det faktisk er, så du blir ikke belønnet for det, men du kommer det lenger frem, raskere hvis du samarbeider enn hvis du skal utvikle alt på egen hånd.
Absolutt, og det, jeg var veldig positivt overrasket når jeg startet her i kommunen. Jeg jobbet cirka et år, og hvor bra den der delingskulturen egentlig var mellom kommuner. Og det har skjedd, bare det siste året har det skjedd en veldig sånn dreining, som jeg ser i hvert fall i noen av de prosjektene vi har. Du ser at man skjønner at man hvor nyttig det å kommunisere, og samarbeide på tvers av fagområdene i kommunen. For det tradisjonelt er det ikke kanskje så mye kultur for det. Nei. Selv om at prosesser går på tvers av ulike avdelinger, så samarbeider man ikke om den digitale reisen, for eksempel, til en byggesak. Ja. Veldig bra. Du, jeg tenkte vi skulle gå litt, litt rann teknologisk rast, ikke sånn kjempekomplisert, men hva, som på ordentlig nivå, hva er egentlig den teknologiske infrastrukturen som du trenger for en sånn smart by? Eller for å gjøre by smart, eller egentlig et område smart som ikke nødvendigvis, altså et fysisk område smart som ikke nødvendigvis er i en by. Da tenker jeg på sensorer og kommunikasjon og sånne ting. Ja, ja. Man må jo ha, nå er vi inne på den datasiden av den digitale tvillingen, som er på en måte, den er jo, altså, det må du ha. Og det er kanskje det som er den største utfordringen. De andre tingene vi snakker om, på en måte, man kan utvikle modeller, og man kan visualisere og sånn, men hvis du ikke har en god infrastruktur i bunn, så kommer du ikke dit. Og der jobber vi, det er liksom litt, vi jobber langs litt forskjellige akser, og, men kjernen i det er jo en eller annen plattform, en eller annen arkitektur for å håndtere data, og mange snakker jo om datasjø, men det finnes jo andre typer løsninger på det, og det er noe som vi har ikke etablert noe endelig der, men det er vi i ferd med å pilotere ulike løsninger. Og i en sånn plattform så ligger det veldig mye, blant annet altså, håndtering av data, og ikke minst det deling av data ut, som har mye mer fokus nå, for det, ok, hvem er det som er brukeren av det her? Det er internt, og det er innbyggere, og det er akademia, men det er også næring, som, altså eksterne som vil lage tjenester på toppen av dataene våre. Og det kan jo være så mangt. Et eksempel kan jo være altså sensorer som er implementert i vann og avløp, at noen eksterne vil lage modeller for å finne lekkasjer og sånne ting. Så, men hvis vi skal få til det, så må vi kunne dele. Så det er en del av en sånn plattform. Ja. Og alt det her med tilgangsstyring, personvern er jo selvfølgelig kjempeviktig. Så i bunn må du ha en dataplattform. Og så har vi jo alle de her sensorene, og altså, vi har eksterne og interne datakilder. De eksterne er jo, ja, for å nevne en eksempel, det kan jo være målinger fra Statens vegvesen, det kan være vær og vind, og ikke minst ja, mobildata, teledata og sånne ting. Og så er det internt det vi instrumenterer opp, og der kan man jo skille mellom det som vi har allerede, altså kommunene, alle kommunene har jo masse kontrollsystem som samler data fra bygg og vann og avløp og andre ting. Og så er det jo nye ting som kommer til, altså IoT, altså sensorikk. Og da har du ulike teknologier igjen. Da må du se på ja, LoRa-nettverk og andre typer teknologier. Kan du forklare litt hva LoRa-nettverk er for noe? Ja, LoRa, altså når man snakker om IoT, så må de dingsene som skal måle ting, de må kommunisere på et eller annet vis. Og der er det forskjellige typer teknologi. Og LoRa, altså Long Range, mulig til å ta feil, det er, altså, det er jo en radio, en protokoll for å kommunisere over et band av radiobølger. Da. Ja. Og de forskjellige måtene å kommunisere på har fordeler bak til det. Så LoRa kanskje kan kommunisere over lange avstander, gjennom bygg og sånn, men har begrensninger på frekvensoppdatering og datamengde og sånne ting. Så når du velger teknologi der også, så må du kanskje ha et sett med teknologier for å dekke over de behovene du har i kommunen. Ja. Og så går noen sensorer kan jo gå rett over fiber, andre vil kanskje gå over sånn narrowband IoT, og altså det er veldig mye teknologi, og det må vi ha kontroll på, og vi må liksom se, lage en arkitektur rundt det for å ta imot og hente inn data. Og der er vi liksom midt oppi det, rett og slett. Så det er veldig spennende, for det er jo, og det som utløser at det skjer så mye der, det er vel kanskje at
prisene og leverandørene er på plass, sånn at det faktisk går an å lage noe der. Sånn at det er billigere å, det er billigere kanskje å implementere et helt bygg med nye sensorer enn å lage en integrasjon mot eksisterende kontrollsystem, for eksempel. Mm. Er det 5G, er det en av de teknologiene som blir brukt, som er på vei nå? Er det sånn, riktig, ja. Hvor viktig vil det være? Tar den over for en del andre kommunikasjonsgreier, eller blir den i tillegg, eller hva? Hvordan blir det? Nå er vi litt utenfor mitt fagområde, okay. men ja, det er jo et kjempegodt spørsmål. Og akkurat det du spør om der, det tror jeg kanskje, jeg tror det er veldig mange som sitter og tenker på nå. Altså, hva er det vi skal bruke til de ulike, altså hvilken teknologi skal vi bruke i ulike tilfeller? Og jeg tipper at man ender opp med at man må kunne ha støtte for et sett med sånn type teknologier, og så for hvert bruksområde man må vurdere da, pluss og minus. Ja, bra. Har du nå har jeg lyst på litt sånne eksempler fra Ålesund. Hva er det det har fått til? Kan du kort forklare hvordan Ålesund er en smart by, og så kanskje om du har noen eksempler på hvordan, hva ting det har fått til med den smartbyen. Mm. Og en sånn liten utfordring, hvis du snakket om modeller tidligere, sant? Ja. Kan du knytte noen modeller, altså kan du forklare det modellerbegrepet i forhold til noen av de tjenestene der som du skal fortelle oss noe om, som du har fått til i Ålesund? Ja. Ja. Jeg tenker et veldig sånn konkret eksempel som kanskje er lett å forstå, det er det som er gjort innenfor vann og avløp. Der har man hatt et forskningsprosjekt som har gått ganske lenge. Man var veldig tidlig ute egentlig å etablere et sånn FoU-prosjekt sammen med NTNU her i Ålesund, som jeg synes er veldig imponerende det man har fått til der. Så altså vann og avløp, det kan jeg si om det først, for vann i hele Norge så er det en veldig stor utfordring knyttet til et sånn aldrende nettverk og vannlekkasjer, og det henger jo sammen med bærekraft. Jeg jobber her i Framtidslaben i Ålesund kommune, og vi er opptatt av bærekraft, og det er en av de største utfordringene som Kommune-Norge har, en av dem. Og der har Ålesund og NTNU jobbet sammen i en god stund nå med å etablere en digital tvilling av vann og avløp. Og helt konkret så består jo det at, ja, på visualiseringssiden så har man laget en 3D-modell av hele byen med vannledninger og vannkilden. Så man har liksom kontroll på det, og så har man instrumentert vannkilden med en del sensorer, i tillegg til de sensorer man har allerede i eksisterende kontrollsystem. Så det er på en måte den visuelle modellen og alle sånne metadata rundt røret og sånn. Og så kommer vi jo da til modeller, for hva er det du skal gjøre, hvilken type beslutningsstøtte trenger du til der. Og det er jo konkret, er man jo opptatt av å finne ut hvor er det man har lekkasjer, og predikere de lekkasjene. Og da kommer man over til det med AI og utvikling modeller, for hvis du har datastrømmer, hvordan kan du da predikere hvor det neste bruddet kommer, basert på det. Du har litt informasjon om rørene, hvor gammel de er, du ser på trykkdata og andre ting, og mater inn og lærer opp en sånn liten AI-applikasjon til å predikere brudd. Så det kan være en helt sånn konkret anvendelse. Veldig bra. Og de har jobbet med flere ting også, blant annet å se på hele ledningsnettet, og se på hva er kritikaliteten i ulike deler, altså hvis det går der dette røret ryker her, så vil hele ledningsnettet gå ned. Så man kan liksom gradere hele ledningsnettet utifra kritikalitet. I tillegg så har vi jo begynt å se på smarte vannmålere. Der har det akkurat, Molde driver akkurat å kjøre en pilot nå, så vi har et prosjekt sammen med dem. Det er veldig spennende å se hva de får til der. Smarte vannmålere, overlora, og begynne å se på hvordan man kan gå igjen. De prøver å lage en sånn der pilot og se hvordan det her kan brukes helt frem til innbygger, for eksempel at du kan få faktura for vannmåleren din direkte fra den smarte vannmåleren din. Så det er veldig interessant. Det blir liksom de strømmålerne som de AMS bare på vann. Ikke sant, nemlig. Ja. Og det er jo veldig spennende. Men og interessant, så den der, jeg synes det er interessant den der
personvernaspektet der. Altså, du snakker om et sånt datasett. Sånn. Altså, hvis du har vannmåleren og strømmåleren i et hus, så vet du ekstremt mye om dem som bor der. Ja, det gjør du. Så det man, men det er ikke så åpenbart. Også. Så det her med å kombinere datasett for å få informasjon ut, og reidentifisering og sånne ting, det er noe man må ha i bakhodet hele tiden, og som vi må ha kompetanse på. Mm. Det synes jeg var veldig spennende. Det var godt forklart med det der med en modell. Så, men vann og avløp, det er jo både vannet og avløpet. Så at, som helt enkelt forklart, det er sånn, okay, denne type rør som er så og så gamle, de pleier å ryke etter så og så lenge, gitt at det er så og så stor vannmengde som går igjennom de. Ja. Og da er det liksom det som er, det er det som er modellen, som analyserer dataene og trener seg opp og sier at ok, da tror vi at her har vi en prioritert rekkefølge på hva slags rør som må skiftes ut i hva rekkefølge og sånne ting. Ikke sant. Så hvis man kan få litt støtte rundt de avgjørelsene der, så er det kjempebra. Mm. Så det blir jo veldig spennende å se. Det er jo et forskningsprosjekt, så jeg er veldig spent på å se hva de får ut av det. Mm. Ja, hvis du på en måte ser litt fram, hva ting ser du at Ålesund kan få til med smartbyen, som er litt sånn i startgropen, eller som det som på en måte diskuteres, som kanskje er litt før startgropen, noe som du har veldig lyst til å få til? Ja, jeg kan nå nevne i hvert fall, vi har noen forskningsprosjekter som er definert som er startet, som vi jobber med. Og det er jo veldig sånn langsiktig, og veldig, der vi ligger veldig langt fremme, sånn som jeg ser det. Og det er jo det som går på bruk av digitale verktøy og digital tvilling i planprosesser. Og det er veldig et stort og komplisert tema. Så der jobber vi med et prosjekt som heter Smartplan, som vi startet for cirka et år siden. Så det er en ting, og så har vi definert flere sånne der prosjekt som har støttet fra Forskningsrådet, også i samarbeid med andre kommuner, som vi jobber med. Og det er innenfor tema plan, og det er bærekraft, og det er liksom nye digitale verktøy og modeller. Mm. Og modeller i den sammenhengen kan for eksempel være, vi har med oss noen som forsker på det her med grønn infrastruktur og biomangfold. Det er jo et tema som er veldig aktuelt i Norge i dag. Man har jo snakket om at man liksom mister grønne arealer og biologisk mangfold, men det er veldig få modeller som faktisk måler det, og de brukes kanskje ikke i sånne planprosesser. Så det er et tema som vi jobber med. Kan du bare si litt for oss som ikke jobber i kommunen, et eksempel på en planprosess er det som du nevnte nå, det er planlegging og vedlikehold av grønt arealer i en by, er det et godt eksempel? Ja, planprosesser det må jeg også si at når jeg jobber med mye forskjellig, men dette er det mest kompliserte jeg har vært borte i, altså å skjønne hele det systemet, og det må jo være komplekst, for det er jo masse, altså du skal ta innover det utrolig mye. Men en planprosess er jo, det er forskjellig nivå, og det er gjerne, det er jo styrt også gjennom, altså kommunene må forholde seg til lov og regler for hva de skal gjøre, og man skal ha visse planer og som skal gjennomføres sånn og sånn. Men for å ta et eksempel, så er det jo arealplaner, det er jo hva er det vi skal bruke ulike areal til. Altså skal det være bygg, eller skal det være næring og andre ting. Og implicit gjennom sånne planer så styrer det jo veldig mye. Det styrer jo hvordan transporten skal gå, altså hvordan folk skal beveges i kommunen mellom hjem og sånne ting. Så de har jo veldig stor innvirkning. Så det er jo på et høyt nivå, og så har man også planer på tvers av kommuner. Så for eksempel vi har en interkommunal temaplan nå som det jobbes med rundt klima, areal og transport med andre kommuner i nærheten rundt Ålesund, og det er jo for at vi har et felles system, det er jo et system med transport og jobber på tvers av kommunene, så man må se det, den helheten da. Og så har vi det klassiske, altså helt ned på detaljregulering av et bygg, det er jo også Så da tenkte jeg, ok, hvis vi nå lager et nytt kjøpesenter 5 mil utenfor Ålesund, kan det da, er det da, hvis du bruker en modell, så kan du da modellere ulike konsekvenser som dette kan få for
både Ålesund og utenfor i forhold til transport og kanskje bosetting og det er litt sånn, dette høres jo veldig komplekst ut, men er det den type ting? Nettopp, ja. Og det er veldig, veldig komplekst, men det, altså, sånn som du sier, altså, hvis du, altså, det er ekstreme tilfeller hvis du lar regulere at alle boligene skal ligge på den ene siden av byen, og all næring skal være utenfor byen, så sier du egentlig at ok, da skal alle dere pendle, og samtidig ikke legge til rette for kollektivtransport og sånne ting, da sier du at ok, dere skal pendle dit. Så et eksempel fra den planen, denne her klimaral- og transportplanen, er jo at man har gjort noen, og der bruker man faktisk, jeg tror for første gang, liksom, digitale kart og digitale portaler, for så at politikerne bruker det i planprosessen. Og da har man gjort sånn enkle analyser. Man har sett på, for eksempel, ok, hvor er det vi har regulert boliger i regionen? Og hvor er det vi planlegger, og hvor er alle skolene? Og så kan man liksom analysere, ok, hva er gangavstand fra de nye boligfeltene? Og da ser man veldig tydelig at, ok, hvis du putter boliger der, så må alle de foreldrene til ungene kjører ungene på barnehage og skole og sånn. Så man må se helheten, altså det er veldig sånn, alt henger sammen med alt. Så det som jeg hører nå, det er at det er egentlig to ting. Det ene er kanskje litt på monitorering av byen og se på tilstanden, og at den blir på en måte overført til den digitale modellen. Og det andre er å få bedre beslutningsgrunnlag. Altså du kan få bedre tilbakemelding på ulike scenarioer som er med i en planprosess. Ja, helt riktig. Ja, flott. Vet du hva? Dette var kjempespennende, du, Andreas. Dette kunne jeg ha snakket lenge om, men jeg tror vi skal runde av her. Har du noen siste oppfordringer til om det er kommuner eller om det er virksomheter som tenker på å jobbe litt mer med digitale tvillinger? Ja, nei, altså dere må bare ta kontakt med oss først og fremst og vite om vi deler selvfølgelig som vi snakker om alle våre erfaringer som vi har så langt, så snakk med andre, og det her med å ha det her brukerfokus, og hvem er det vi skal lage det for? Og tenke at det skal være og ikke gå i litt en felle at det er så teknologifokus, altså her er den flotte teknologien, hva skal vi gjøre med det? Du må snu litt på det, ok, hvem er det vi skal gjøre det for? Det kan være næring, det kan være innbyggere eller internt i kommunen, og ha den vinklingen på det tror jeg er veldig viktig. Flott, tusen takk for at du stilte her i denne podcast-episoden med meg, Andreas. Og tusen takk til alle som lytter på episoden. Takk for meg. Yes, ha det bra.